Omvendt statistikk. Vi skal nå se på betinget sannsynlighet og se på noen definisjoner og tilhørende læresetninger, eller teorem som det også kalles. Vi starter med å se på agendaen for denne videoen her, som dreier seg om betinget sannsynlighet, og vi gjør der en tosplitt. Nemlig, vi ser på betinget relativ frekvens. Og vi ser da på betinget sannsynlighet og skal se på sammenhengen mellom disse her. Så ser vi på betinget sannsynlighetsmodell og et par kommentarer. Når vi har et eksperiment E, så er det ofte sånn at vi kan få litt ekstra informasjon i løpet av prosessen. Og den ekstra informasjonen gjør at hele sannsynligheten må endre seg. Sannsynlighetsmodellen må endre seg. Vi må altså oppdatere med en ny oppdatert sannsynlighetsmodell, hvor vi tar hensyn til den nye informasjonen. Så dette er ekstremt viktig i forbindelse med betinget sannsynlighet. Det er en oppdatering, så får vi mer informasjon, enten flere data eller noen andre måter å få ny informasjon som er relevant for det eksperimentet vi gjør, så må vi oppdatere hele tiden sannsynlighetsmodellen vår for å få bedre estimat basert på den kunnskapen vi har til enhver tid. Det er det som er hoved-takeawayen og det viktige i forbindelse med betinget sannsynlighet. Så la oss se på definisjonen av betinget sannsynlighet. Vi ser da på et eksperiment E med et utfallsrom omega E og en tilhørende sannsynlighetslov. Den tretuppelen her utgjør det vi kaller en sannsynlighetsmodell, så vi skriver det på den litt kompakte måten som vi har snakket om tidligere. Da er E gitt B, eksperimentet E gitt at betingelsen B har inntruffet. Så vi har gitt at-streken der nå, det er den streken som vi setter sånn, og det vi betinger på, skal vi si, vi betinger på B. Det ser vi også her at vi betinger på B. Det betyr at det er det vi vet. Vet, skråstrek, ny info. Og på grunn av denne nye informasjonen, i dette tilfellet Bjørnar B, så må vi oppdatere modellen vår, og det er da vi snakker om betinget sannsynlighet. Dette her er en ikke teknisk definisjon, bare for at vi skal opparbeide oss en viss intuisjon om hva betinget sannsynlighet er, og når det brukes, altså i forbindelse med ny oppdatert informasjon. Og så skal vi gjøre det litt mer matematisk og teknisk ganske snart. Så hvis vi har et utfallsrom omega, som er det hele verdensbildet vårt, så har vi da en begivenhet B, og det på en måte representerer i dette tilfellet vår ekstra informasjon som vi har fått, og som vi da må ta hensyn til for å oppdatere sannsynlighetsmodellen vår til mer riktige sannsynligheter. Da har vi sett på definisjonen. La oss se på en litt mer teknisk definisjon av betinget relativ frekvens for en betinget sannsynlighet. Så det vi gjør når vi bygger opp teorien her, er at vi ser først på relativ frekvens, og så ser vi på tilhørende sannsynlighet etterpå. Jamfør den to-splittingen vi hadde helt i starten av denne videoen her, der vi først ser på relativ frekvens, og da i den grensen vi tar mange eksperiment, så blir det sannsynlighet. La oss se på relativ frekvens først. Vi ser på en begivenhet B som er en delmengde av utfallsrommet omega. Betinget relativ frekvens for at sannsynligheten S inntreffer, gitt at begivenheten B har inntruffet, er. Den relativ frekvensen for S gitt B, det er da lik antall ganger at S og samtidig B inntreffer, så hashtag betyr antall. Antall ganger at S og samtidig B inntreffer, delt på N sub B, som betyr antall ganger, hashtag betyr altså antall ganger B inntreffer. Det er det vi mener med den relative, betinget relative frekvensen, og der den er betinget på det som står til høyre for gitt at streken. Så det betingende eksperimentet, som vi da bruker å betegne E gitt B, tar utgangspunkt i det opprinnelige eksperimentet E. Så det opprinnelige eksperimentet E har vi fortsatt, men vi har fått en B her, og den B-en her representerer på en måte ekstra
info, eller ny info, som vi da gjør at vi oppdaterer sannsynlighetsmodellen vår. Det innebærer at vi fremdeles gjennomfører en antall forsøk, men at vi nå kun teller de utfallene som tilhører begivenheten B. La oss se på et eksempel, og vi ser her på en ubalansert terning. Eksperimentet E, for i vårt tilfelle, er vi kaster en ubalansert terning og observerer antall øyne i terningen. Utfallsrommet er, som vi da vet, mengde symbolene, som er 1, 2, 3, 4, 5, 6, og legg merke til det at en mengde, så bruker vi da klammeparenteser, krøllparenteser, på begge endene for å vise at dette her er en mengde. La oss anta at resultatet er at antall ganger vi får en ener i terningen er 26, alle ganger vi får en toer i terningen er 5, og så videre. Så dette er det eksperimentet vi gjør, og dette er resultatet. Resultat av eksperimentet E. Nå har vi det maskineriet vi trenger for å kunne spørre spørsmål, og hva er relativfrekvensen for antall øyne, at antall øyne er større enn 1, gitt at vi har fått et oddetall. Og det vi er nødt til å gjøre nå, dette var litt vanskelig spørsmålstilling, fordi at det vi er nødt til å gjøre nå, det er å ta den opplysningen vi har fått i oppgaven, og konvertere over til matematikk for å liksom lage til det rammeverket vi trenger for å kunne svare på spørsmålet og for å prøve å dekode, om du vil, hva denne teksten her betyr i matematisk form. Og det er det vi kaller for voksenstatistikk. Det er litt vanskelig, men la oss se. Vi må først se på at en begivenhet er Odde, og vi kaller det for begivenheten B, som er da 1, 3 og 5, så er da Odde antall øyne i eksperimentet vårt. At begivenheten er større enn 1, altså da skjønner jeg at vi er nødt til å se på det, fordi at det her står i teksten, så er det på grunn av den der. Vi er da nødt til å definere oss en begivenhet større enn 1, og vi kaller det for S. Og større enn 1 er da fra 2 og oppover til 6. 3, 4, 5 og 6. Så da har vi definert oss de begivenhetene som vi trenger, og det ser vi ut fra teksten hva vi er nødt til å definere oss. Så tar vi og ser på snittet, der vi både da er oddebegivenhet og en begivenhet større enn 1. Da vet vi at snittet her, snitt, det kan vi også tolkes som og. Det betyr at det er dem som er i begge to, men vi ser da at treeren er begge plassene, og femmeren er begge plassene. Derfor så blir snitt A snitt B lik mengden 3 og 5. Og når vi da skal regne ut den relative frekvensen, for det var jo det oppgaven spurte om, relativ frekvens, så vet jeg at det er antall ganger som S og B inntreffer. Og S og B inntreffer, det ser vi at det er 3 og 5. Jo, men 3 øyne inntreffer 23 ganger, og 5 øyne det inntreffer 25 ganger. Så da ser vi at dette er det vi trenger da i telleren. I nevneren så ser vi det vi sa som en kommentar innledningsvis, at vi må da dele på antall ganger da begivenheten B, som vi betinger på her nå, inntreffer. Og det ser vi at begivenheten B er jo at vi får et odde antall øyne, som er 1, 3 og 5. Og 1, 3 og 5, det skjer 26, 23 og 25 ganger. Så det må vi putte inn der, der og der, og det utgjør NB. Så setter vi inn 12 her nå og får 0,65. Så legg merke til en ting som jeg har lyst til å bare si, som er litt viktig. Det er at først så skriver jeg en formel. Her er strategi. En relativt generell strategi. Først bokstavformel. Og deretter så setter vi inn tall. Og til slutt så da regner vi ut tallene ved hjelp av Calculus, eller GeoGebra, eller Google, eller hva vi ønsker å bruke. Så hvis vi skal tolke dette her, før vi går over til siste slide, neste oppgave, så ser vi at hva er 0,65? Jo, det er relativfrekvensen for at antall øyne er større enn 1, gitt at vi har et odde antall øyne. Det er altså 65%.
Da har vi også fått med tolkning av den der, og tolkningen står egentlig avslørt i selve spørsmålformuleringen. Så tar vi og definerer det vi kaller betinget sannsynlighet. For det vi gjorde i stad var å ta betinget relativ frekvens, og da tar vi en tilhørende betinget sannsynligheten. Vi ser det på en begivenhet B som er en delmengde av utfallsrommet, og vi har et eksperiment som repeteres n antall ganger. Den betinget sannsynligheten for at begivenheten S inntreffer, gitt at begivenheten B har inntruffet, er da gitt ved det her, så det her er det vi betinger på, B-en der nå. Og da vet vi at sammenhengen mellom relativ frekvens og sannsynlighet er bare at vi da bruker store tallslov, som betyr i praksis at vi må gjøre veldig mange eksperiment, i teorien uendelig mange. Og da tar vi en sånn grenseverdi som dette der, og den grenseverdien her nå, det er da det vi kaller den betinget sannsynligheten. Så det kan du si er i det lange løp, der vi i telleren her har da antall ganger der S og B, og samtidig. Samtidig, det er altså det som er snittet mellom to mengder, det kan vi lese som og samtidig. Og vi må da dele på antall ganger da den begivenheten som vi betinger på, i dette tilfellet B. Det er da vi må dele på antall ganger den B-en inntreffer. Da får vi en betinget sannsynlighet der vi har tatt hensyn til det vi vet, det vi har fått oppdatert av ny informasjon. Så har vi da justert sannsynlighetsmodellen vår deretter via betinget sannsynlighet. Altså, vi har brukt store tallslov som sier noe om betinget sannsynlighet i det lange løp, og store tallslov kan vi litt forenkle si, er bare at vi gjør veldig mange eksperiment. Da er det sånn at relativ frekvensen blir den tilhørende sannsynligheten. Så S i B, det bruker vi da, og språkbruken som vi har da, er sannsynligheten for S gitt B, gitt at B har inntruffet. Den oppdaterte sannsynlighetsmodellen da, er da at vi har eksperimentet E gitt at B er inntruffet, og da ser vi ikke på hele utfallsrommet, men vi ser da på bare delmengden av dette her. Og hvis vi da ser på hele omegaen her, og det der er da B-en, så ser du at det er ikke hele omegaen vi ser på lenger, men som sagt, vi ser bare på den begivenheten B som vi betinger på. Da får vi tilhørende også betinget sannsynlighetslov, som vi da regner ut via betinget sannsynlighetsformelverket som vi nå har gjort. Og denne tretuppelen her, det utgjør da det vi kaller for betinget sannsynlighetsmodell. Betinget sannsynlighet, la oss se på en setning i den sammenheng. Da hadde vi først at vi hadde den betinget sannsynligheten, som var da en grenseverdi av den relativ frekvensen FS-B. Og den tilhørende setningen da, sier bare følgende ting, nemlig at da har vi en sannsynlighetsmodell E og et utfallsrom omega og en sannsynlighet P av S, og vi da har en begivenhet B som er en delmengde av utfallsrommet omega, da gjelder at den betinget sannsynligheten er på denne formen. Grunnen til at jeg har skrevet opp denne formen her sammen med læresetningen her nå, er at dette her er, kan du se, er egentlig samme formel, i den forstand at vi ser på S og betinger på B på begge sider, og der vi ser at den grenseverdien her, altså den grenseverdien mellom forholdet mellom antallet her nå, det blir da den tilhørende sannsynligheten i den tilhørende sannsynlighetsformelen. Så det betyr er det at den forholdet her nå mellom relativ frekvensen, det er da bare forholdet mellom den tilhørende sannsynligheten. Så litt forenklet sagt, når vi tar grenseverdien og tar uendelig mange, eller veldig mange da, eksperiment, så blir altså relativ frekvens går over til en sannsynlighet. Det er en sånn enkel tommelfingerregel vi kan ha i forbindelse med alle de limitene vi har sett på i denne videoen her. La oss ta et eksempel. Så dreier det seg om noe som vi kaller Lady Cola.
Vi definerer da kjøpe eller ikke kjøpe, altså B for buy, som på engelsk da, at kunden kjøper Lady Cola, og B not med en strek over, altså negasjon, er da at kunden ikke kjøper Lady Cola. Vi ser også på kjønn, og ser da at K for kvinne, og M for mann. Bare en sånn liten digresjon. Igjen så ser vi at en del av voksenstatistikken er å kunne komme på en hensiktsmessig notasjon for det aktuelle problemet. Og det er det vi gjør her. Da kaller vi det her B for buy og ikke K for kjøpe, fordi vi trengte K-notasjon for kvinne her nå. Så det er mange sånne småting vi er nødt til å hensyn til i forbindelse med det å sette opp en modell og sette opp den notasjonen og de størrelsene vi trenger for å kunne besvare det spørsmålet og den eksperimentelle situasjonen vi ser på. Så ser vi at det eksperimentet er, som vi ser på her nå, det er å trekke en tilfeldig kunde. Og kjønn og hvorvidt kunden kjøper Lady Cola må da registreres. Utfallsrommet er da fire muligheter, nemlig at det er en mann som kjøper, en mann som ikke kjøper, kvinne som kjøper, og en kvinne som ikke kjøper. Altså kardinaliteten er fire, fire mulige utfallsrom, men der hvert utfall består altså da av et totuppel. Totuppel. Og her er altså kardinaliteten til utfallsrommet lik fire, det er fire mulige utfall. Så her ser du hvor mye maskineri vi setter i gang med før vi kan starte og faktisk løse problemet. Og vi er faktisk ikke ferdig enda, for det er neste steget nå av maskineri som vi nødvendig gjør før vi kan komme til sakens kjerne, spørsmålet og svaret, er at vi må definere oss begivenheter. Så la oss si det, før det, la meg bare si at, la oss si at dette er det eksperimentelle resultatet vi har. Vi har gjort 66 målinger totalt, og da ser vi fordelingen her nå. Og da må vi definere oss relevante begivenheter, som sagt. Ja, la oss si at store K er begivenheten at den spurte kunden er en kvinne. La oss si at store B er begivenheten at kunden vil kjøpe Lady Cola. Og la oss si at K snitt B, det er altså snitt, så vi kan altså tolke som og, er altså begivenheten at den spurte kunden er en kvinne og samtidig at hun vil kjøpe Lady Cola. En liten digresjon her før vi går videre, for det er viktig med notasjon. Store bokstaver brukes ofte i forbindelse med begivenheter. Store bokstaver brukes, det er ikke alltid sånn, men veldig ofte, brukes ofte i forbindelse med, IFM er i forbindelse med, begivenheter. Men når vi snakker om da enkeltutfall, så bruker vi da ofte små bokstaver, sånn som dette her, så bruker vi ofte små bokstaver. Staver på enkeltutfall. Så det er en sånn tommelfingerregel, og så finnes det litt sånn små unntak da, som vi ser her, at store N er for det totale antall forsøk og så videre, og da kan det være hensiktsmessig med stor N. Så det her er ingen begivenhet, selv om det er stor bokstav, mens det her er en begivenhet for det stor bokstav. Og legg merke til det, at det her er altså en mengde som er en helt annen type matematisk objekt enn N, som er bare et reelt tall. Et helt tall faktisk i dette tilfellet. Så ser vi. La oss nå anta videre at vi tilnærmer alle sannsynligheter ved de relative frekvenser. Det er en veldig vanlig måte å gjøre ting på. Det er at i praksis, når vi har endelig antall forsøk, som vi selvfølgelig alltid har i det virkelige liv, så snakker vi egentlig bare om relative frekvenser. Så det å ta grenser når vi tar uendelig mange forsøk, det er ikke helt realistisk. Men ofte så er et endelig antall, stort endelig antall forsøk stort nok til at vi kan gjøre den tilnærmelsen her, og man sier at relativ frekvens og sannsynlighet er samme ting igjen. Så det er noe vi skal gjøre mye i kurset her, og vi skal gjøre det eksplisitt i det eksempelet her nå. Da kan vi først begynne å gjøre svaret på spørsmål og svar. Hva er sannsynligheten for at en kvinne spørres, altså P av K? Og igjen altså ser vi at det som står her er tekst. Og det har vi vært snill med dere da, og sagt at dette her er matte.
Så vi har oversatt den teksten til matematikk. Så vi ser at hele den setningen her kan kokes ned til det enkle, korte, kompakte matematiske uttrykket der, P av K. For P står da for sannsynlighet eller probability, og kvinne er da den K. Så da bare repeterer vi her resultatet fra eksperimentet. Og her skal det stå 34, husk på det, for det er 21 og 13 er da 34 kvinner. 34, og da ser vi at sannsynligheten for å finne en kvinne, det er da tilnærmet lik, sånn som oppgaven sa at vi skulle gjøre. Det samme som relativfrekvensen for K. Jo, men det er da bare antall kvinner, altså som er da 34, delt på det totale antall forsøk kunder da, som vi har spurt, som er da 66, og da blir svaret på det 0,52. Hvordan skal vi forstå det her? Hva er 0,52? Jo, det er 52% sannsynlighet for at en kvinne som, for at det er en kvinne som spørres. Så det å tolke den her, da kan vi bare enkelt gå tilbake til spørsmålsformuleringen i spørsmålet, og vi får det nesten gratis derifra. Neste spørsmål. Hva er sannsynligheten for at en kunde kjøper ledig cola, det vil si P av B? Og atter en gang, da ser vi at det der er tekst. Og det her er da matte. Og da har spørsmålstilleren vært snill med dere og oversatt fra tekst til matte, og så har dere fått det gratis. Det er ikke alltid det er sånn, men her er det slik. Og da tar vi igjen og tar med oss resultatet fra eksperimentet. Og da ser vi at løsningen er følgende. Vi skal da finne P av B, at det er en buyer, at det er en kjøper. Det er da med god tilnærmelse per antakelse i oppgaven, lik relativfrekvensen for at vi har en kjøper. Og det betyr at antall kunder som faktisk kjøper Lady Cola, og vi summerer dem som kjøper, som er 21 og 15, det blir 36 av totalt 66 kunder, så er svaret på det 55. Altså, det er 55% sannsynlighet for at en kunde kjøper Lady Cola. Da har vi funnet ut det, at dette er altså den ubetingede sannsynligheten. Så vi har ikke betinget på noen her, det er naken om du vil, sannsynlighet, det er bare P av B uten noen betingelse ellers. Det er noe vi trenger når vi senere skal regne ut andre størrelser, så trenger vi også blant annet denne. En liten ting jeg har lyst til å si før vi går videre, det å ha med det her lille steget her, P av B, som er tilnærmet lik F av B, det er veldig bra å gjøre det, for å tydeliggjøre det, ikke gå rett derifra og dit. Det er veldig mange som gjør det, og jeg er ikke spesielt tilhenger av det, at du har en sånn, skal regne ut en størrelse, og går rett på tall. Ikke gjør det. Skriv først opp den der, for det er en ikke-triviell overgang, at sannsynlighet er med god tilnærmelse lik relativfrekvensen. Det er ikke samme tingen, men det er med god tilnærmelse lik hverandre, selv om vi bare har 66 eksperiment og ikke uendelig. Og deretter så poenget at vi har da antall kunder som kjøper Lady Cola, delt på antall kunder totalt, så gjerne ha med en litt sånn bokstavformel før vi går til tallene og kalkulator til slutt. Så, hva er sannsynligheten for at kunden kjøper Lady Cola og samtidig at kunden er en kvinne, det vil si P av A snitt. Og vi tar snitt mellom mengder, for det store bokstaver er ofte assosiert da med mengder. Snitt, altså og, om du vil, og samtidig. Jo, vi da bruker resultatet som vi må, fra eksperimentet som vi nødde å ha for alle deloppgavene som vi svarer på her. Og løsningen da er, jo, den snittsannsynligheten her, eller og-sannsynligheten her, er med god tilnærmelse lik den tilhørende relativfrekvensen av nevnte grunner. Og så, når det her er da, som vi vet, det er og samtidig, så er det antall kvinner som kjøper Lady Cola, for da er du både kvinne K og buyer og kjøper. Og vi ser at hvis du både er kvinne og kjøper, så er det 21 av totalt 66
som er kvinne og kjøper Lady Cola. Med andre ord, da er det 0,32 i det tilfellet, som betyr at det er 32% som både er kvinne og kjøper Lady Cola. Det. Hva er sannsynligheten for at kunden kjøper Lady Cola dersom vi vet at det er en kvinne, dersom vi spør en kvinne, altså da er det den betinget sannsynligheten. Så det vi betinger på her, det er betinget på kvinne. Så det jeg har lyst til å skrive opp her, betinger på K, som er altså lik kvinne. Altså den begivenheten at vi trekker, når vi gjør eksperimentet vårt, en kvinne blant kundemassen. Det er det vi skal finne ut nå. Og det er da vi snakker om at det er den ekstra informasjonen vi har fått, at det er en kvinne, som gjør at vi må oppdatere modellen vår. Og det skal vi gjøre nå sammen, oppdatere sannsynlighetsmodellen vår. Her har vi de eksperimentelle resultatene, og da er løsningen følgende. Vi skal finne sannsynligheten for den betinget sannsynligheten, og vi betinget på kvinner. Jo, men det er med god tilnærmelse lik den relative frekvensen, så da er det lik antall kvinner som kjøper cola, 21, det fant vi herifra, del på antall kvinner totalt. Så nå ser dere at vi skal nå dele på antall kvinner totalt, som er lik antall kvinner er 21 pluss 13, som er 34, det tallet der, og det er det vi nå deler på. Så vi deler ikke noe på totalen, det er poenget. Det er mange som nå tror vi skal dele på 66, men det skal vi ikke. Når vi betinger på noe, så er det det vi betinger på vi skal dele på. Det er ekstremt viktig. Husk det, folkens. La meg gjenta, selv om jeg har en tendens til å gjenta meg selv. Det vi betinger på, i dette tilfellet K for kvinne, det er det vi skal dele på. Og i det tilfellet så er det 34, så kommer det et veldig viktig poeng, folkens. Vi tar nå og deler 21 på 66, og vi tar og deler 34 også på 66. Med andre ord, vi deler på 66 opp og ned. For 66, det er det totale antall kunder vi har når vi summerer både menn og kvinner. Hvorfor gjorde det der litt tekniske mattetrikset der? Jo, fordi at da er 21 delt på 66, som er altså det her, det er lik den og sannsynligheten, eller sannsynligheten for snittet mellom buyer og kvinne. Og når jeg deler på 36, 66 her, så er det 30 delt på 66 da, det er det som var sannsynligheten for å trekke en kvinne. Og da ser vi, med å gjøre det trikset her, da får vi altså at det er at den betinget sannsynligheten her er da lik forholdet mellom de to sannsynlighetene her, og sannsynligheten, og den sannsynligheten som vi betinger på, nemlig kvinne. Det er lik 62, og hvis vi skal tolke det, så er 62 da lik, det er 62% sannsynlighet for at kvinnen kjøper Lady Cola, dersom vi vet at vi spør en kvinne. Så atter en gang, det er veldig billig å gjøre tolkning av det her. Det er bare å gå tilbake til spørsmålet, og så har vi egentlig svaret på tolkningen. Så det med Lady Cola, da har vi følgende, nemlig vi fant at sannsynlighet for å få en kjøper var 0,55. Sannsynlighet for å få en kjøper, gitt at vi vet at vi har fått ny informasjon, oppdatert informasjon, nemlig at vi har nå en kvinne. Da er sannsynligheten 62%. Og da er konklusjonen her at sannsynligheten for at en vilkårlig kunde er som er lik 55%, det er ikke lik det samme som sannsynligheten for at en kvinne kjøper Lady Cola, for at den er 62%. Så det betyr det er større sannsynlighet, nemlig 62%, at en kvinne kjøper Lady Cola, enn at vi da tar bare en velgen tilfeldig person fra hele kundemassen, der vi har en mix mellom menn og kvinner. Det er konklusjonen her, og det er også den generelle konklusjonen, at den ubetinget sannsynligheten er generelt ikke lik den betinget sannsynligheten.
Det er fordi at det vi betinger på er litt ekstra info. Skal jeg skrive her, for det er så viktig. Ekstra, kvinne K er ekstra info. Og den ekstra infoen gjør at vi kan være mer presis i hva vi sier, og vi må oppdatere sannsynlighetsmodellen vår. Så vi har oppdatert den fra 55 til 0,62 i det tilfellet, fordi at vi har fått litt ekstra informasjon. Det er det store takeawayen i forbindelse med betinget sannsynlighet. Ekstra informasjon, oppdatere sannsynlighetsmodellen. Så tar vi da en liten oppsummering til slutt. Betinget sannsynlighetsmodell. Betinget relativ frekvens. Det er en sammenheng mellom det og tilhørende sannsynlighet. Koblingen mellom relativ frekvens og sannsynlighet er storetallslov. Det er den som forbinder disse to her nå. Og den sier at når vi har da en betinget relativ frekvens her, det er jo frekvens her, så er F, det er jo en god huskeregel, F for frekvens. Og via storetallslov, så tar vi da bare grenseverdien når vi tar veldig mange eksperiment, og da får vi tilhørende sannsynlighet. Og sannsynlighet er jo da assosiert med P for probability, for det er det heter på engelsk. Og så hadde vi også en læresetning der vi sa da at den saken der, og så delte vi på 66 og sånne ting, sånn som vi viste, så ser vi at den forholdet der nå mellom antall store N av snittet delt på antall eksperiment, det gir, er det samme som sannsynligheten for forholdet mellom sannsynlighetene. Så da ser vi at den betinget sannsynligheten da kan da finnes som en forholdet, brøkken altså, mellom to sannsynligheter, og atter en gang, der det vi betinger på, er det vi deler på.